Temaet for denne leksjonen er hormoner. Pensum er kapittel 10 i boka deres, som heter Kroppens funksjon og oppbygning av Nicolaisen og Holk. Og det kan dere lese etter denne korte nettleksjonen når dere skal jobbe med oppgavene. Jeg skal først snakke generelt om hormoner, og så skal jeg snakke om de spesifikke endokrine kjertlene og hormonene som produseres der, og deres funksjon. Hormon er et gresk ord som betyr å vekke. Hormoner produseres i de endokrine kjertlene og cellene som vises på dette bildet. De viktigste endokrine kjertlene hos mennesker er hypotalamus og hypofysen, som vises helt øverst her, skjoldbruskkjertelen, som er i halsen, binyrene, som ligger på toppen av nyrene, pankreas, eller bukspyttkjertelen, ligger her, som ligger like over tarmen, og gonadene, som er eggstokkene hos kvinner, og testiklene hos menn. Hormonsystemet kalles også det endokrine systemet. Endo betyr inne i, og krinin betyr å skille ut. Hormoner skilles altså ut til vevsvæske eller blodbane inne i kroppen. Hormoner er signalmolekyler som transporteres med blodbanen til det stedet hvor de skal virke. Hovedfunksjonen til hormonene er kommunikasjon mellom celler og organer for å tilpasse aktivitet i cellene til kroppens skiftende behov. Det endokrine systemet virker langsommere enn nervesystemet, men det endokrine systemet er like viktig og nødvendig for at hele organismen skal fungere optimalt under vekslende forhold. Som dere kanskje husker fra undervisningen om celler, så kommuniserer celler på ulike måter. Men både nervesystemet og det endokrine systemet bruker kjemiske budbærere. Hormonet det skilles ut fra endokrine kjertler og kommer til målcellen via kroppsvæske eller via blodbanen. Det overbringer signal ved å binde seg til en reseptor på målcellen. Hormoner kan i utgangspunktet nå alle celler, men det må være en spesifikk reseptor som passer til hormonet for at hormonet skal feste seg. Det bruker lengre tid enn nervesignal. Blodet bruker ca. 1 minutt for å komme gjennom kroppen. Men hormoner kan likevel nå langt. Det kan også ha lang virkning, timer eller dager. Figuren som har sirkel rundt seg, viser insulinreseptorer i cellemembranen. I motsetning så bruker nervesystemet, som dere ser til høyre her, synaptisk signalering. Det bruker raske transmittorstoff eller signalstoff og sender raske, presise beskjeder over lange avstander. Bruker gjerne 1 sekund, eller mindre enn 1 sekund, mot 1 minutt som hormoner kan bruke. Og nervesignaler påvirker som regel enkeltfunksjoner i kroppen, for eksempel å bøye en arm, versus hormon som virker systemisk. Hypotalamus er et overordnet organ for regulering av ikke-viljestyrt aktivitet i kroppens celler og organer. Dette bildet viser hvor hypotalamus ligger i mellomhjernen. Hypotalamus står altså både for overordnet regulering av de andre hormonproduserende organene og kjertlene, og det står for overordnet styring av det autonome nervesystemet. Hypotalamus ligger et sted i hjernen, hvor det også er i tett kontakt med de limbiske strukturene, eller følelsene da, som dere kanskje husker fra timen om nervesystemet. Illustrasjonen viser at hormoner fra hypotalamus virker på hypofysen eller på organer ute i kroppen.
Hypofysen er som tidligere nevnt en av våre viktigste endokrine kjertler. Den ligger rett under hypotalamus. Årenettet mellom hypotalamus og hypofysen fører til rask transport av hormoner. Hormoner regulerer altså prosesser i ulike celler og koordinerer biologiske prosesser i kroppen. Disse prosessene kan deles i 4 områder: vekst og utvikling, nedbryting, utnytting og lagring av næringsstoffer, elektrolytt- og væskeomsetning, altså væskebalansen i kroppen, og reproduksjon. Nå skal vi gå over til de spesifikke hormonene og deres funksjon i kroppen vår. Som dette bildet viser, så produserer hypofysen en rekke hormoner som påvirker andre endokrine kjertler til å produsere og skille ut viktige hormoner. Men et hormon som produseres i hypofysen selv er for eksempel veksthormon, eller growth hormone. Kroppens organer må vokse i takt, og økt proteinsyntese i cellene er grunnlaget for vekst. Growth hormone, eller veksthormon, GH blir det forkortet, lagres og skilles ut fra egne celler i hypofysens forlapp. Både kjønnshormon og fysisk aktivitet kan stimulere veksthormonproduksjonen i hypofysen, og det er derfor blant annet at man vokser mye i puberteten. Virkningen til veksthormon er at den stimulerer danning av noe som kalles IGF-1, eller Insulin-like Growth Factor 1, i leveren. Dette stimulerer proteinsyntese i mange celler i kroppen. Og det stimulerer til vekst av de lange rørknoklene hos barn. Mangel på veksthormon kan gi kortvoksthet. Dette er forholdsvis vanlig, og det kan behandles ved å gi daglige subkutane injeksjoner av et veksthormonsubstitutt til barn, helt til de kommer i puberteten og slutter å vokse. Antidiuretisk hormon står for væskebalansen i kroppen. ADH er et hormon som nedsetter urinutskillelsen ved å fremme gjenoppsuging av vann i nyrene. Hormonet dannes i hypotalamus, det lagres i hypofysens baklapp og virker på membranbundne reseptorer i organer som hjerne, lever og nyrer. Utskillelsen stimuleres av osmoreseptorer ved økt saltkonsentrasjon av ekstracellulærvæsken. Utskillelsen kan også hemmes av etanol, altså alkohol, og koffein. Ved mangel på dette hormonet så øker urinutskillelsen sterkt, og pasienten plages av tørste. Dette er en sykdom som dere kan google, som heter diabetes insipidus. Tørste er en følelse som de fleste av oss har kjent på, og det er egne cellegrupper i hypotalamus som registrerer økt osmolaritet i blod- og vevsvæske. Dette fører til frigjøring av ADH fra den egne cellegruppa i hypotalamus. Disse cellene har sine utløpere i hypofysens baklapp. Der skilles hormonet ut i blodbanen og fører til redusert vanntap i nyrene. Samtidig så utløses tørst og en sterk trang til å drikke vann. Tyroksin er et hormon som dannes i skjoldbruskkjertelen, eller tyroidea. Tyroksin virker på de aller fleste celler i kroppen. Det øker metabolismen, altså stoffskiftet, og er nødvendig for vekst og utvikling av nervesystemet. Det som kalles basal metabolisme, eller basal stoffskifte, er den energien som vi trenger når vi holder oss i ro, når det passer varmt og vi ikke spiser. Men med en gang vi begynner å bevege oss, går, løper, så øker metabolismen. Tyroksin regulerer stoffskiftet eller metabolismen, og det skilles ut etter signal fra hypofysen.
Sykdommer som er relatert til hormonet tyroksin, er for eksempel hypertyreose. Det betyr for høy produksjon av tyroksin, og kan føre til økt svetting, høy puls, at man føler seg urolig og oppkavet. Det gjør også at man kan gå ned i vekt på tross av økt matinntak. Motsatt så er hypotyreose en sykdom som er relatert til for lav produksjon av tyroksin. Da kan man gjerne føle seg slapp og sliten, trøtt, at man fryser uansett, og at man spiser lite, men likevel går opp i vekt. Jod er et næringsstoff som er nødvendig for at kroppen skal produsere tyroksin, og derfor er det viktig å få nok jod gjennom kosten. Jodmangel kan altså gi symptomer som lavt stoffskifte og struma, som dere kanskje har hørt om. I pankreas, eller bukspyttkjertelen, produseres hormonene insulin og glukagon. Deres viktigste oppgave er å stimulere cellens opptak av næringsstoffer. Insulin produseres i pankreas og sirkulerer i fri form i blodet i ca. 5-8 minutter. Insulin virker ved å binde seg til spesifikke membranreseptorer. Hormonet påvirker cellemembrantransporten. Det vil si at den øker antall transportmolekyler i cellemembranen, sånn at celler kan ta opp aminosyrer og glukose fra blodet, og aktivitet av enzymer i celler. Blodet inneholder sukker i form av glukose. Dette kalles blodsukker eller blodglukose. Glukose er en viktig energikilde for alle levende celler. Normal verdi for blodglukose hos mennesker ligger på rundt 5,5 millimol per liter, omtales det som. Regulering av blodsukker det gjøres ved hjelp av hormonene insulin og glukagon. Nerveceller de er konstant aktive, men de har ikke egne glykogenlagre, sånn som for eksempel muskelceller har. Derfor er nerveceller avhengige av tilførsel av både oksygen og glukose via blodet for å opprettholde sine funksjoner til enhver tid. Jeg skal nå forklare nøyere om hva som skjer med blodsukkeret når man spiser et måltid. Man får en rask økning av næringsstoffer i blodbanen. Bukspyttkjertelen reagerer med å øke utskilling av insulin. Insulin gir rask transport av glukose til rask opptak av glukose i muskel- og fettceller, og det stimulerer leveren til å omdanne glukose til glykogen. Leveren frigir glukose til blodbanen mellom måltidene. Summen av dette er at vi beholder et stabilt blodsukker både under og mellom måltider. Bukspyttkjertelen har ferdig produsert insulin, som skilles ut i blodet før og under måltid. Insulin stimulerer celler i muskel- og fettvev. Det binder seg til reseptorer på cellemembranen, gir signal inn i cellen. Transportmolekyl for glukose kommer inn i cellemembranen, og derfor så øker glukoseopptaket inn i cellen på grunn av flere transportproteiner. Glukose, som ikke brukes av kroppen umiddelbart etter inntak, lagres i leveren og i skjelettmuskulaturen. Leveren har konstant transportproteiner i sine cellemembraner, og det samme gjelder nerveceller. Aktuell patologi relatert til bukspyttkjertelen er diabetes mellitus type 1 og diabetes mellitus type 2. Diabetes mellitus type 1 er at bukspyttkjertelen ikke produserer noe, eller ikke produserer nok insulin. Og diabetes type 2 betyr lav insulinproduksjon, eller nedsatt virkning av insulinet som produseres.
Insulin kan ikke tas i tablettform fordi fordøyelsesvæsken i mage og tarm ødelegger insulinet. Så mennesker med diabetes type 1 må derfor ta insulin via subkutane injeksjoner. Det samme må mennesker med langtkommen diabetes type 2, som er insulinbehandlet. Glukagon er også et hormon som er med på regulering av blodsukkeret. Det produseres på samme sted som insulin i bukspyttkjertelen. Det reguleres ved at fallende konsentrasjon av glukose i blodet registreres av celler i bukspyttkjertelen, og de øker derfor sin utskillelse av glukagon. Virkningen til glukagon er motsatt av insulin. Glukagon stimulerer lever til å omdanne glukose fra aminosyrer og til å danne ketonlegemer. Det er delvis nedbrutte fettsyrer. Hjernecellene kan utnytte disse ketonlegemene til energi. Ved underernæring så har man altfor små glykogenlagre i leveren. Og derfor er det viktig at hjernecellene kan bruke en annen energikilde enn bare glukose som de vanligvis bruker. Det er bakgrunnen for at de da kan bruke ketoner, eller ketonlegemer. Binyrene produserer også mange viktige og spennende hormoner. Blant annet så dannes kortisol i binyrebarken. Kortisol kalles gjerne stresshormon. Ved stress så økes kortisolutskillelsen. Medikamentet kortison, som kanskje mange av dere kjenner til, kan man få som tabletter eller som salver. For eksempel hydrokortison, som brukes mot eksem, eller annen type kortison som brukes ved astma og leddgikt for eksempel. Denne typen kortison er en kjemisk fremstilt type kortisol som demper betennelsesreaksjoner. Det var binyrebarken, så går vi over til binyremargen, og der produseres adrenalin og noradrenalin. Utskillelsen av dette hormonet i blodet reguleres av impulser fra det sympatiske nervesystemet. Adrenalin virker på sympatikusreseptorer overalt i kroppen. Det forsterker virkningen av økt tonus i det sympatiske nervesystemet. Det deltar i blodtrykksreguleringen og stressadaptasjon. Adrenalin virker på mange celler i kroppen. Det får blodårene til å trekke seg sammen, særlig i huden og i bukhulen, men det åpner hjertets blodårer og årene i arbeidende muskler. Det får hjertet til å slå fortere og kraftigere, men det virker avslappende på den glatte muskulaturen i fordøyelseskanalen og i lungene. Og dermed så utvides bronkiene. Adrenalin øker også stoffskiftet og blodsukkeret, sånn at musklene får mer energi. På denne måten så fungerer adrenalin som et katastrofehormon, som gjør organismen klar til hurtig og voldsom innsats. Lever og nyrer, det er de viktigste organene når det gjelder å bryte ned og skille ut hormoner. Da tar vi en kort oppsummering helt til slutt. Det jeg har snakket om i dag, det er at hormoner produseres i endokrine kjertler eller andre hormonproduserende celler i kroppen. Hormoner overbringer beskjeder ved å binde seg til reseptorer eller på cellene, og det virker systemisk. Hormonproduksjonen tilpasses kroppens behov. Kroppens vekst styres av veksthormon fra hypofysen. Tyroksin fra skjoldbruskkjertelen virker på de fleste celler i kroppen. Det øker metabolismen og påvirker varmeproduksjon. Insulin og glukagon bidrar til å holde blodsukkeret stabilt hos friske mennesker. Kortisol fra binyrebarken påvirker kroppens evne til å tåle fysiske og psykiske utfordringer. Det kalles derfor stresshormon. Kortisol påvirker også metabolismen. Adrenalin fra binyremargen kan sette kroppen i alarmberedskap.
det som vi kaller altså en fight- eller flight-reaksjon.